President, jeg kan ikke la være med å ta ordet når representant Karin Andersen hevder at regjeringen ønsker å privatisere velferdstjenester. Jeg har ikke oppfattet at regjeringen har tatt ordet for privatisering av velferdstjenester i det hele tatt. Det vi derimot nylig har presentert, det er en veileder eller en kokebok for kommuner som vil innføre fritt brukervalg. Og fritt brukervalg, hva innebærer det? Jo, det innebærer at kommunen betaler, men at eldre mennesker for eksempel kan velge om de vil ha en kommunal hjemmehjelp eller om de vil ha en privat hjemmehjelp. Det er en type valg som vi er for, og som jeg er helt overbevist vil komme etter hvert i stadig flere kommuner. Hvor du fortsatt vil ha sterke kommunale tjenester, men hvor innbyggerne våre får lov til å velge mellom ulike tjenester. Om de da ønsker kommunalt eller privat, så er det kommunen som betaler, men det er eldre mennesker selv som bestemmer hvem som skal komme igjen til dem.